Hei, og velkommen! Hvordan håndterer vi stress? Hvorfor er emosjonell helse viktig? Og hvordan kan mindfulness og meditasjon hjelpe oss i en travel hverdag? I denne videoen får du lytte til naturlige norske dialoger om psykisk velvære, sunne vaner og en bedre balanse i livet. La oss sette i gang. Å bygge sunne vaner. Hei, Henrik. Du virker mer energisk enn før. Hei, Henrik. Du virker mer energisk enn før. Har du gjort noen endringer i hverdagen din? Har du gjort noen endringer i hverdagen din? Hei, Emma. Ja, jeg har prøvd å bygge noen sunnere vaner de siste månedene. Hei, Emma. Ja, jeg har prøvd å bygge noen sunnere vaner de siste månedene. Virkelig? Hva fikk deg til å begynne? Virkelig? Hva fikk deg til å begynne? Jeg følte meg ofte sliten, stresset og umotivert. Jeg innså at jeg måtte gjøre noen endringer hvis jeg ville få mer energi og bedre helse. Jeg følte meg ofte sliten, stresset og umotivert. Jeg innså at jeg måtte gjøre noen endringer hvis jeg ville få mer energi og bedre helse. Mange ønsker å leve sunnere, men det kan være vanskelig å komme i gang. Mange ønsker å leve sunnere, men det kan være vanskelig å komme i gang. Det er sant. Før prøvde jeg å forandre alt på én gang, men det fungerte aldri særlig lenge. Det er sant. Før prøvde jeg å forandre alt på én gang, men det fungerte aldri særlig lenge. Hva gjorde du annerledes denne gangen? Hva gjorde du annerledes denne gangen? Jeg startet med små og realistiske mål. I stedet for å endre hele livsstilen min, fokuserte jeg på én vane om gangen. Jeg startet med små og realistiske mål. I stedet for å endre hele livsstilen min, fokuserte jeg på én vane om gangen. Kan du gi et eksempel? Kan du gi et eksempel? Selvfølgelig. Jeg begynte med å gå en kort tur hver dag. Det var bare 20 minutter, men jeg gjorde det konsekvent. Selvfølgelig. Jeg begynte med å gå en kort tur hver dag. Det var bare 20 minutter, men jeg gjorde det konsekvent. Så du fokuserte mer på regelmessighet enn på store resultater? Så du fokuserte mer på regelmessighet enn på store resultater? Nettopp. Målet var å gjøre aktiviteten til en naturlig del av hverdagen. Nettopp. Målet var å gjøre aktiviteten til en naturlig del av hverdagen. Hvorfor er små vaner så effektive? Hvorfor er små vaner så effektive? Fordi de er lettere å opprettholde. Når en vane er enkel, er det mindre sannsynlig at man gir opp. Fordi de er lettere å opprettholde. Når en vane er enkel, er det mindre sannsynlig at man gir opp. Det gir mening. Mange setter kanskje for høye mål i starten. Det gir mening. Mange setter kanskje for høye mål i starten. Ja, hvis målet er for stort, kan man bli frustrert og miste motivasjon. Ja, hvis målet er for stort, kan man bli frustrert og miste motivasjon. Hvilke andre sunne vaner har du jobbet med? Hvilke andre sunne vaner har du jobbet med? Jeg har prøvd å få nok søvn, spise mer grønnsaker og drikke mer vann gjennom dagen. Jeg har prøvd å få nok søvn, spise mer grønnsaker og drikke mer vann gjennom dagen. Hvordan forbedret du søvnrutinene dine? Hvordan forbedret du søvnrutinene dine? Jeg begynte å legge meg og stå opp til omtrent samme tid hver dag, også i helgene. Jeg begynte å legge meg og stå opp til omtrent samme tid hver dag, også i helgene. Også i helgene? Også i helgene? Ja, så godt jeg kan. Det hjelper kroppen med å få en mer stabil døgnrytme. Ja, så godt jeg kan. Det hjelper kroppen med å få en mer stabil døgnrytme. Merket du noen forskjell? Merket du noen forskjell? Absolutt. Jeg føler meg mer uthvilt om morgenen og har bedre konsentrasjon i løpet av dagen. Absolutt. Jeg føler meg mer uthvilt om morgenen og har bedre konsentrasjon i løpet av dagen. Hva med kostholdet? Hva med kostholdet? Jeg prøvde ikke å følge en streng diett. Jeg prøvde ikke å følge en streng diett. I stedet fokuserte jeg på små forbedringer, som å spise mer frukt og grønnsaker og redusere mengden sukker. I stedet fokuserte jeg på små forbedringer, som å spise mer frukt og grønnsaker og redusere mengden sukker. Det høres mer realistisk ut enn ekstreme dietter. Det høres mer realistisk ut enn ekstreme dietter. Det syns jeg også.
Målet er å finne vaner som kan vare lenge. Det synes jeg også. Målet er å finne vaner som kan vare lenge. Hvordan holder du motivasjonen oppe? Hvordan holder du motivasjonen oppe? Jeg minner meg selv på hvorfor jeg startet. Jeg ønsker bedre helse, mer energi og en høyere livskvalitet. Jeg minner meg selv på hvorfor jeg startet. Jeg ønsker bedre helse, mer energi og en høyere livskvalitet. Har du opplevd tilbakefall? Har du opplevd tilbakefall? Ja, selvfølgelig. Det finnes dager hvor jeg hopper over trening eller spiser usunn mat. Ja, selvfølgelig. Det finnes dager hvor jeg hopper over trening eller spiser usunn mat. Hva gjør du da? Hva gjør du da? Jeg prøver ikke å bli så streng mot meg selv. I stedet fokuserer jeg på å komme tilbake til de gode rutinene neste dag. Jeg prøver ikke å bli så streng mot meg selv. I stedet fokuserer jeg på å komme tilbake til de gode rutinene neste dag. Det høres mye sunnere ut enn å gi opp helt. Det høres mye sunnere ut enn å gi opp helt. Nettopp. Perfeksjon er ikke målet. Konsistens er viktigere. Nettopp. Perfeksjon er ikke målet. Konsistens er viktigere. Har miljøet rundt deg påvirket vanene dine? Har miljøet rundt deg påvirket vanene dine? Ja, faktisk. Jeg prøver å gjøre sunne valg enklere. Ja, faktisk. Jeg prøver å gjøre sunne valg enklere. For eksempel har jeg frukt tilgjengelig hjemme og treningsklær klare når jeg skal trene. For eksempel har jeg frukt tilgjengelig hjemme og treningsklær klare når jeg skal trene. Smart. Da blir det lettere å ta gode valg. Smart. Da blir det lettere å ta gode valg. Akkurat. Miljøet vårt påvirker ofte beslutningene våre mer enn vi tror. Akkurat. Miljøet vårt påvirker ofte beslutningene våre mer enn vi tror. Kan stress påvirke vanene våre? Kan stress påvirke vanene våre? Absolutt. Når vi er stresset, er det lettere å velge raske løsninger eller gamle vaner. Absolutt. Når vi er stresset, er det lettere å velge raske løsninger eller gamle vaner. Hvordan håndterer du det? Hvordan håndterer du det? Jeg prøver å få nok søvn, ta pauser og planlegge dagen min bedre. Jeg prøver å få nok søvn, ta pauser og planlegge dagen min bedre. Det gjør det lettere å holde fast ved de gode rutinene. Det gjør det lettere å holde fast ved de gode rutinene. Hvor lang tid tar det egentlig å bygge en vane? Hvor lang tid tar det egentlig å bygge en vane? Det varierer fra person til person. Det varierer fra person til person. Noen vaner etableres relativt raskt, mens andre kan ta flere måneder. Noen vaner etableres relativt raskt, mens andre kan ta flere måneder. Så man må være tålmodig. Så man må være tålmodig. Ja, mange forventer raske resultater, men varige endringer krever tid. Ja, mange forventer raske resultater, men varige endringer krever tid. Det gjelder vel både trening, kosthold og søvn. Det gjelder vel både trening, kosthold og søvn. Helt riktig. De fleste gode vaner utvikles gradvis gjennom små handlinger som gjentas over tid. Helt riktig. De fleste gode vaner utvikles gradvis gjennom små handlinger som gjentas over tid. Hvis noen ønsker å starte i dag, hva vil du anbefale? Hvis noen ønsker å starte i dag, hva vil du anbefale? Velg én liten vane. Det kan være å gå en kort tur, drikke mer vann eller legge seg litt tidligere. Velg én liten vane. Det kan være å gå en kort tur, drikke mer vann eller legge seg litt tidligere. Når den vanen føles naturlig, kan du legge til en ny. Når den vanen føles naturlig, kan du legge til en ny. Det høres både enkelt og gjennomførbart ut. Det høres både enkelt og gjennomførbart ut. Det er nettopp poenget. Små steg kan føre til store resultater over tid. Det er nettopp poenget. Små steg kan føre til store resultater over tid. Så bygging av sunne vaner handler ikke om store forandringer over natten, men om små handlinger som gjentas hver dag. Så bygging av sunne vaner handler ikke om store forandringer over natten, men om små handlinger som gjentas hver dag. Akkurat. Det er summen av de små valgene våre som skjåper i stilen vår. Akkurat. Det er summen av de små valgene våre som skjåper i stilen vår.
Takk for at du delte erfaringene dine. Jeg har fått flere gode ideer. Takk for at du delte erfaringene dine. Jeg har fått flere gode ideer. Bare hyggelig. Det viktigste er å starte et sted og være tålmodig med seg selv. Bare hyggelig. Det viktigste er å starte et sted og være tålmodig med seg selv. Jeg tror jeg skal begynne med en daglig gåtur. Jeg tror jeg skal begynne med en daglig gåtur. Det høres ut som en utmerket start. Det høres ut som en utmerket start. Takk for praten, Henrik. Takk for praten, Henrik. Bare hyggelig. Lykke til med de nye vanene dine. Bare hyggelig. Lykke til med de nye vanene dine. Ha en fin dag. Ha en fin dag. Ha en fin dag du også. Ha en fin dag du også. Meditasjon og mindfulness. Hei, Lars. Jeg har hørt mange snakke om meditasjon og mindfulness i det siste. Hva er egentlig forskjellen mellom dem? Hei, Lars. Jeg har hørt mange snakke om meditasjon og mindfulness i det siste. Hva er egentlig forskjellen mellom dem? Hei, Ingrid. De er nært knyttet til hverandre. Hei, Ingrid. De er nært knyttet til hverandre. Mindfulness handler om å være oppmerksom på det som skjer i øyeblikket, uten å dømme det. Mindfulness handler om å være oppmerksom på det som skjer i øyeblikket, uten å dømme det. Meditasjon er en øvelse som ofte brukes for å utvikle denne oppmerksomheten. Meditasjon er en øvelse som ofte brukes for å utvikle denne oppmerksomheten. Så mindfulness er mer en måte å være på, mens meditasjon er en metode? Så mindfulness er mer en måte å være på, mens meditasjon er en metode? Ja, det er en enkel måte å forklare det på. Ja, det er en enkel måte å forklare det på. Hvorfor er disse metodene blitt så populære? Hvorfor er disse metodene blitt så populære? Mange opplever at hverdagen er travel og full av distraksjoner. Mange opplever at hverdagen er travel og full av distraksjoner. Meditasjon og mindfulness kan hjelpe mennesker med å redusere stress, forbedre konsentrasjonen og få en større følelse av ro. Meditasjon og mindfulness kan hjelpe mennesker med å redusere stress, forbedre konsentrasjonen og få en større følelse av ro. Jeg merker selv at tankene mine ofte hopper fra en ting til en annen. Jeg merker selv at tankene mine ofte hopper fra en ting til en annen. Det er veldig vanlig. Hjernen vår er konstant aktiv. Det er veldig vanlig. Hjernen vår er konstant aktiv. Mange tenker på fortiden eller bekymrer seg for fremtiden i stedet for å være til stede i øyeblikket. Mange tenker på fortiden eller bekymrer seg for fremtiden i stedet for å være til stede i øyeblikket. Hvordan kan mindfulness hjelpe med det? Hvordan kan mindfulness hjelpe med det? Mindfulness trener oss til å legge merke til tankene våre uten å bli fanget av dem. Mindfulness trener oss til å legge merke til tankene våre uten å bli fanget av dem. I stedet for å følge hver tanke, observerer vi den og lar den passere. I stedet for å følge hver tanke, observerer vi den og lar den passere. Det høres enkelt ut, men også ganske vanskelig. Det høres enkelt ut, men også ganske vanskelig. Det er faktisk normalt å synes det er vanskelig i starten. Det er faktisk normalt å synes det er vanskelig i starten. Målet er ikke å tømme hodet for tanker, målet er å bli bevisst på dem. Målet er ikke å tømme hodet for tanker, målet er å bli bevisst på dem. Jeg trodde meditasjon handlet om å ikke tenke på noe. Jeg trodde meditasjon handlet om å ikke tenke på noe. Det er en vanlig misforståelse. Det er en vanlig misforståelse. Tanker vil alltid komme. Under meditasjon lærer vi å legge merke til dem uten å reagere på hver eneste tanke. Tanker vil alltid komme. Under meditasjon lærer vi å legge merke til dem uten å reagere på hver eneste tanke. Hvordan ser en enkel meditasjonsøkt ut? Hvordan ser en enkel meditasjonsøkt ut? Du kan sette deg komfortabelt ned på en stol eller på gulvet. Du kan sette deg komfortabelt ned på en stol eller på gulvet. Deretter fokuserer du oppmerksomheten på pusten din. Deretter fokuserer du oppmerksomheten på pusten din. Bare på pusten? Bare på pusten? Ja, du legger merke til hvordan luften beveger seg inn og ut av kroppen. Ja,
Du legger merke til hvordan luften beveger seg inn og ut av kroppen. Når tankene vandrer, fører du rolig oppmerksomheten tilbake til pusten. Når tankene vandrer, fører du rolig oppmerksomheten tilbake til pusten. Og det er hele øvelsen? Og det er hele øvelsen? I sin enkleste form, ja. Selv 5 minutter om dagen kan være en god start. I sin enkleste form, ja. Selv 5 minutter om dagen kan være en god start. Hvor lenge mediterer erfarne personer vanligvis? Hvor lenge mediterer erfarne personer vanligvis? Det varierer mye. Noen mediterer i 10 minutter, mens andre bruker 30 minutter eller mer hver dag. Det varierer mye. Noen mediterer i 10 minutter, mens andre bruker 30 minutter eller mer hver dag. Hvilke fordeler har du selv opplevd? Hvilke fordeler har du selv opplevd? Jeg føler meg roligere i stressende situasjoner. Jeg føler meg roligere i stressende situasjoner. Jeg legger også merke til at jeg konsentrerer meg bedre og reagerer mindre impulsivt. Jeg legger også merke til at jeg konsentrerer meg bedre og reagerer mindre impulsivt. Har det påvirket søvnen din? Har det påvirket søvnen din? Ja, faktisk. Når jeg mediterer regelmessig, er det lettere å roe ned tankene før jeg legger meg. Ja, faktisk. Når jeg mediterer regelmessig, er det lettere å roe ned tankene før jeg legger meg. Mange sliter jo med søvnproblemer på grunn av stress. Mange sliter jo med søvnproblemer på grunn av stress. Nettopp. Meditasjon kan ikke løse alle problemer, men det kan hjelpe kroppen og sinnet med å slappe av. Nettopp. Meditasjon kan ikke løse alle problemer, men det kan hjelpe kroppen og sinnet med å slappe av. Finnes det ulike typer meditasjon? Finnes det ulike typer meditasjon? Ja, mange. Noen fokuserer på pusten, mens andre bruker kroppsskanning, mantraer eller guidede meditasjoner. Ja, mange. Noen fokuserer på pusten, mens andre bruker kroppsskanning, mantraer eller guidede meditasjoner. Hva er en kroppsskanning? Hva er en kroppsskanning? Det er en øvelse der du flytter oppmerksomheten gjennom ulike deler av kroppen og legger merke til spenninger, følelser eller fysiske fornemmelser. Det er en øvelse der du flytter oppmerksomheten gjennom ulike deler av kroppen og legger merke til spenninger, følelser eller fysiske fornemmelser. Det høres avslappende ut. Det høres avslappende ut. Mange synes det. Det kan også hjelpe oss med å bli mer bevisste på hvordan kroppen reagerer på stress. Mange synes det. Det kan også hjelpe oss med å bli mer bevisste på hvordan kroppen reagerer på stress. Kan mindfulness brukes uten å sitte stille og meditere? Kan mindfulness brukes uten å sitte stille og meditere? Absolutt! Du kan praktisere mindfulness mens du går, spiser, trener eller til og med vasker opp. Absolutt! Du kan praktisere mindfulness mens du går, spiser, trener eller til og med vasker opp. Virkelig? Virkelig? Ja, hvis du for eksempel går en tur, kan du fokusere på lydene rundt deg, følelsen av bakken under føttene og hvordan kroppen beveger seg. Ja, hvis du for eksempel går en tur, kan du fokusere på lydene rundt deg, følelsen av bakken under føttene og hvordan kroppen beveger seg. Da blir man mer oppmerksom på det som skjer akkurat nå. Da blir man mer oppmerksom på det som skjer akkurat nå. Nettopp. Det er kjernen i mindfulness. Nettopp. Det er kjernen i mindfulness. Hvem kan ha nytte av meditasjon og mindfulness? Hvem kan ha nytte av meditasjon og mindfulness? Nesten alle. Studenter, arbeidstakere, foreldre og pensjonister kan bruke disse teknikkene for å håndtere stress og forbedre fokus. Nesten alle. Studenter, arbeidstakere, foreldre og pensjonister kan bruke disse teknikkene for å håndtere stress og forbedre fokus. Er det vitenskapelig dokumentert at det virker? Er det vitenskapelig dokumentert at det virker? Mange studier tyder på at regelmessig mindfulness-praksis kan redusere stress, forbedre oppmerksomhet og bidra til bedre psykisk velværen. Mange studier tyder på at regelmessig mindfulness-praksis kan redusere stress, forbedre oppmerksomhet og bidra til bedre psykisk velværen. Det er interessant. Det er interessant.
Men det er viktig å ha realistiske forventninger. Resultatene kommer vanligvis gradvis gjennom regelmessig øvelse. Men det er viktig å ha realistiske forventninger. Resultatene kommer vanligvis gradvis gjennom regelmessig øvelse. Litt som fysisk trening, kanskje? Litt som fysisk trening, kanskje? Akkurat. Du forventer ikke å bli sterk etter en treningsøkt, og det samme gjelder for meditasjon. Akkurat. Du forventer ikke å bli sterk etter en treningsøkt, og det samme gjelder for meditasjon. Hva er den vanligste feilen nybegynnerne gjør? Hva er den vanligste feilen nybegynnerne gjør? Mange blir frustrerte når tankene vandrer, men det er faktisk en naturlig del av prosessen. Mange blir frustrerte når tankene vandrer, men det er faktisk en naturlig del av prosessen. Så man skal ikke bli irritert på seg selv. Så man skal ikke bli irritert på seg selv. Nei, hver gang du legger merke til at oppmerksomheten har vandret og bringer den tilbake, trener du faktisk evnen til å være til stede. Nei, hver gang du legger merke til at oppmerksomheten har vandret og bringer den tilbake, trener du faktisk evnen til å være til stede. Det gjør det mindre skremmende å prøve. Det gjør det mindre skremmende å prøve. Definitivt. Start med noen få minutter om dagen og bygg gradvis opp vanen. Definitivt. Start med noen få minutter om dagen og bygg gradvis opp vanen. Hvis jeg skal oppsummere, handler mindfulness om å være til stede i øyeblikket, mens meditasjon er en øvelse som hjelper oss å utvikle denne ferdigheten. Hvis jeg skal oppsummere, handler mindfulness om å være til stede i øyeblikket, mens meditasjon er en øvelse som hjelper oss å utvikle denne ferdigheten. Det er en veldig god oppsummering. Det er en veldig god oppsummering. Takk for forklaringen. Nå forstår jeg mye bedre hvorfor så mange anbefaler disse metodene. Takk for forklaringen. Nå forstår jeg mye bedre hvorfor så mange anbefaler disse metodene. Bare hyggelig. Det viktigste er å være tålmodig og gi seg selv tid til å lære. Bare hyggelig. Det viktigste er å være tålmodig og gi seg selv tid til å lære. Det skal jeg huske. Kanskje jeg prøver en kort meditasjon allerede i kveld? Det skal jeg huske. Kanskje jeg prøver en kort meditasjon allerede i kveld? Det høres som en god plan. Lykke til. Det høres som en god plan. Lykke til. Takk. Ha en fin dag. Takk. Ha en fin dag. Ha en fin dag du også. Ha en fin dag du også. Viktigheten av emosjonell helse. Hei, Thomas. Jeg leste nylig en artikkel om emosjonell helse. Hei, Thomas. Jeg leste nylig en artikkel om emosjonell helse. Jeg tror mange undervurderer hvor viktig det er. Jeg tror mange undervurderer hvor viktig det er. Hei, Kari. Det tror jeg altså. Hei, Kari. Det tror jeg altså. Folk snakker ofte om fysisk helse, men ikke like mye om hvordan vi har det følelsesmessig. Folk snakker ofte om fysisk helse, men ikke like mye om hvordan vi har det følelsesmessig. Hvordan vil du forklare hva emosjonell helse egentlig er? Hvordan vil du forklare hva emosjonell helse egentlig er? Emosjonell helse handler om hvordan vi forstår, håndterer og uttrykker følelsene våre. Emosjonell helse handler om hvordan vi forstår, håndterer og uttrykker følelsene våre. Det handler også om hvordan vi takler utfordringer, stress og relasjoner til andre mennesker. Det handler også om hvordan vi takler utfordringer, stress og relasjoner til andre mennesker. Det gir mening. Mange tror kanskje at emosjonell helse betyr å være glad hele tiden. Det gir mening. Mange tror kanskje at emosjonell helse betyr å være glad hele tiden. Men det stemmer ikke. Alle opplever følelser som tristhet, frustrasjon, sinne og bekymring. Men det stemmer ikke. Alle opplever følelser som tristhet, frustrasjon, sinne og bekymring. God emosjonell helse handler ikke om å unngå disse følelsene, men om å håndtere dem på en sunn måte. God emosjonell helse handler ikke om å unngå disse følelsene, men om å håndtere dem på en sunn måte. Hvorfor er emosjonell helse så viktig? Hvorfor er emosjonell helse så viktig? Fordi den påvirker nesten alle deler av livet. Fordi den påvirker nesten alle deler av livet.
Den påvirker hvordan vi tenker, hvordan vi tar beslutninger, hvordan vi kommuniserer med andre, og hvordan vi håndterer stress. Den påvirker hvordan vi tenker, hvordan vi tar beslutninger, hvordan vi kommuniserer med andre, og hvordan vi håndterer stress. Så hvis den emosjonelle helsen er dårlig, kan det påvirke både jobb og privatliv? Så hvis den emosjonelle helsen er dårlig, kan det påvirke både jobb og privatliv? Absolutt. Når mennesker er emosjonelt overbelastet, kan de få problemer med konsentrasjon, motivasjon og relasjoner. Absolutt. Når mennesker er emosjonelt overbelastet, kan de få problemer med konsentrasjon, motivasjon og relasjoner. Kan emosjonell helse også påvirke den fysiske helsen? Kan emosjonell helse også påvirke den fysiske helsen? Ja, langvarig stress, bekymringer og emosjonelle belastninger kan påvirke søvn, energinivå, immunforsvar og generell helse. Ja, langvarig stress, bekymringer og emosjonelle belastninger kan påvirke søvn, energinivå, immunforsvar og generell helse. Jeg visste ikke at sammenhengen var så sterk. Jeg visste ikke at sammenhengen var så sterk. Kroppen og sinnet henger tett sammen. Kroppen og sinnet henger tett sammen. Når vi har det bra emosjonelt, er det ofte lettere å ta vare på kroppen også. Når vi har det bra emosjonelt, er det ofte lettere å ta vare på kroppen også. Hva kjennetegner en person med god emosjonell helse? Hva kjennetegner en person med god emosjonell helse? En person med god emosjonell helse kjenner igjen følelsene sine, kan snakke om dem på en konstruktiv måte, og klarer vanligvis å komme seg gjennom vanskelige perioder uten å miste håpet. En person med god emosjonell helse kjenner igjen følelsene sine, kan snakke om dem på en konstruktiv måte, og klarer vanligvis å komme seg gjennom vanskelige perioder uten å miste håpet. Det betyr vel ikke at livet alltid er enkelt? Det betyr vel ikke at livet alltid er enkelt? Nei, ikke i det hele tatt. Alle møter utfordringer. Nei, ikke i det hele tatt. Alle møter utfordringer. Forskjellen ligger ofte i hvordan man håndterer dem. Forskjellen ligger ofte i hvordan man håndterer dem. Hva kan skje hvis man ignorerer følelsene sine over lang tid? Hva kan skje hvis man ignorerer følelsene sine over lang tid? Da kan følelsene bygge seg opp. Noen opplever økt stress, irritabilitet, angst eller utmattelse. Da kan følelsene bygge seg opp. Noen opplever økt stress, irritabilitet, angst eller utmattelse. Andre kan trekke seg unna venner og familie. Andre kan trekke seg unna venner og familie. Det høres ikke bra ut. Det høres ikke bra ut. Nei, derfor er det viktig å være oppmerksom på hvordan man har det, og ikke bare fokusere på ytre prestasjoner. Nei, derfor er det viktig å være oppmerksom på hvordan man har det, og ikke bare fokusere på ytre prestasjoner. Hva kan mennesker gjøre for å styrke den emosjonelle helsen sin? Hva kan mennesker gjøre for å styrke den emosjonelle helsen sin? Det finnes mange ting. Regelmessig fysisk aktivitet, nok søvn, gode relasjoner og tid til hvile er viktige faktorer. Det finnes mange ting. Regelmessig fysisk aktivitet, nok søvn, gode relasjoner og tid til hvile er viktige faktorer. Hva med å snakke om følelsene sine? Hva med å snakke om følelsene sine? Det kan være veldig nyttig. Det kan være veldig nyttig. Å dele tanker og bekymringer med noen man stoler på, kan redusere følelsen av å stå alene med problemene. Å dele tanker og bekymringer med noen man stoler på, kan redusere følelsen av å stå alene med problemene. Jeg merker ofte at jeg føler meg lettere etter en god samtale med en venn. Jeg merker ofte at jeg føler meg lettere etter en god samtale med en venn. Det er en erfaring mange har. Sosial støtte er en viktig del av emosjonell helse. Det er en erfaring mange har. Sosial støtte er en viktig del av emosjonell helse. Er det også viktig å sette grenser? Er det også viktig å sette grenser?
Absolutt. Hvis man alltid sier ja til alt og aldri tar hensyn til egne behov, kan man bli overbelastet og utmattet. Absolutt. Hvis man alltid sier ja til alt og aldri tar hensyn til egne behov, kan man bli overbelastet og utmattet. Så det er ikke egoistisk å ta vare på seg selv. Så det er ikke egoistisk å ta vare på seg selv. Tvert imot, å ta vare på seg selv gjør det ofte lettere å være til stede for andre. Tvert imot, å ta vare på seg selv gjør det ofte lettere å være til stede for andre. Kan sosiale medier også påvirke emosjonell helse? Kan sosiale medier også påvirke emosjonell helse? Det kan det gjøre. Sosiale medier kan være en fin måte å holde kontakt med andre på, men de kan også føre til sammenligning, stress og urealistiske forventninger. Det kan det gjøre. Sosiale medier kan være en fin måte å holde kontakt med andre på, men de kan også føre til sammenligning, stress og urealistiske forventninger. Jeg tror mange sammenligner sitt eget liv med andres høydepunkter på nett. Jeg tror mange sammenligner sitt eget liv med andres høydepunkter på nett. Ja, og det kan gi et skjevt bilde av virkeligheten. Ja, og det kan gi et skjevt bilde av virkeligheten. Hvordan kan man bli bedre til å forstå sine egne følelser? Hvordan kan man bli bedre til å forstå sine egne følelser? Det kan hjelpe å stoppe opp innimellom og spørre seg selv hvordan man faktisk har det. Det kan hjelpe å stoppe opp innimellom og spørre seg selv hvordan man faktisk har det. Noen skriver dagbok, mens andre bruker mindfulness eller refleksjon. Noen skriver dagbok, mens andre bruker mindfulness eller refleksjon. Er det et tegn på styrke eller svakhet å be om hjelp når man sliter? Er det et tegn på styrke eller svakhet å be om hjelp når man sliter? Det er et tegn på styrke. Å erkjenne at man trenger støtte krever mot og selvinnsikt. Det er et tegn på styrke. Å erkjenne at man trenger støtte krever mot og selvinnsikt. Det er jeg helt enig i. Det er jeg helt enig i. Hvis følelsesmessige utfordringer varer lenge eller påvirker hverdagen betydelig, kan det være lurt å snakke med helsepersonell. Hvis følelsesmessige utfordringer varer lenge eller påvirker hverdagen betydelig, kan det være lurt å snakke med helsepersonell. Det er godt å vite at det finnes hjelp tilgjengelig. Det er godt å vite at det finnes hjelp tilgjengelig. Ja, og mange opplever stor forbedring når de får riktig støtte. Ja, og mange opplever stor forbedring når de får riktig støtte. Så hvis vi skal oppsummere, handler god emosjonell helse om å forstå følelsene sine, håndtere stress på en sunn måte, bygge gode relasjoner og ta vare på seg selv. Så hvis vi skal oppsummere, handler god emosjonell helse om å forstå følelsene sine, håndtere stress på en sunn måte, bygge gode relasjoner og ta vare på seg selv. Det er en veldig god oppsummering. Det er en veldig god oppsummering. Emosjonell helse er ikke bare viktig for hvordan vi føler oss i dag, men også for livskvaliteten vår på lang sikt. Emosjonell helse er ikke bare viktig for hvordan vi føler oss i dag, men også for livskvaliteten vår på lang sikt. Takk for samtalen, Thomas. Takk for samtalen, Thomas. Jeg har fått et nytt perspektiv på hvor viktig emosjonell helse faktisk er. Jeg har fått et nytt perspektiv på hvor viktig emosjonell helse faktisk er. Bare hyggelig. Det er et tema som fortjener mer oppmerksomhet. Bare hyggelig. Det er et tema som fortjener mer oppmerksomhet. Det er jeg helt enig i. Ha en fin dag. Det er jeg helt enig i. Ha en fin dag. Takk, det samme til deg. Takk, det samme til deg. Å håndtere angst og stress. Hei, Erik. Hvordan har du det? Du virker litt sliten og bekymret i det siste. Hei, Erik. Hvordan har du det? Du virker litt sliten og bekymret i det siste. Hei, Anna. For å være ærlig har jeg følt meg ganske stressa og engstelig de siste ukene. Hei, Anna. For å være ærlig har jeg følt meg ganske stressa og engstelig de siste ukene. Hva er det som gjør at du føler deg slik? Hva er det som gjør at du føler deg slik?
Det er flere ting. Jeg har mye ansvar på jobben, mange tidsfrister og høye forventninger. Det er flere ting. Jeg har mye ansvar på jobben, mange tidsfrister og høye forventninger. Samtidig prøver jeg å få tid til familie, venner og andre forpliktelser. Samtidig prøver jeg å få tid til familie, venner og andre forpliktelser. Det høres veldig krevende ut. Det høres veldig krevende ut. Hvordan påvirker dette deg i hverdagen? Hvordan påvirker dette deg i hverdagen? Jeg føler meg ofte urolig. Hjertet slår raskere enn vanlig. Jeg blir anspent i kroppen, og det er vanskelig å fokusere på oppgavene mine. Jeg føler meg ofte urolig. Hjertet slår raskere enn vanlig. Jeg blir anspent i kroppen, og det er vanskelig å fokusere på oppgavene mine. Opplever du også problemer med søvn? Opplever du også problemer med søvn? Ja, absolutt. Jeg ligger ofte våken om natten og tenker på alt jeg må gjøre dagen etter. Ja, absolutt. Jeg ligger ofte våken om natten og tenker på alt jeg må gjøre dagen etter. Det må være utmattende. Det må være utmattende. Det er det virkelig. Når jeg ikke får nok søvn, blir jeg enda mer stresset dagen etter. Det er det virkelig. Når jeg ikke får nok søvn, blir jeg enda mer stresset dagen etter. Det høres ut som en ond sirkel. Har du prøvd noen metoder for å håndtere stresset? Det høres ut som en ond sirkel. Har du prøvd noen metoder for å håndtere stresset? Ikke så mange. Jeg har egentlig bare prøvd å jobbe hardere for å bli ferdig med alt. Ikke så mange. Jeg har egentlig bare prøvd å jobbe hardere for å bli ferdig med alt. Noen ganger kan det faktisk gjøre situasjonen verre. Noen ganger kan det faktisk gjøre situasjonen verre. Kroppen og hjernen trenger pauser for å fungere optimalt. Kroppen og hjernen trenger pauser for å fungere optimalt. Hva slags ting kan hjelpe? Hva slags ting kan hjelpe? Regelmessig fysisk aktivitet er en av de mest effektive metodene. Regelmessig fysisk aktivitet er en av de mest effektive metodene. Trening kan redusere nivået av stresshormoner og forbedre humøret. Trening kan redusere nivået av stresshormoner og forbedre humøret. Jeg pleide å gå turer etter jobb, men jeg slutta fordi jeg følte at jeg ikke hadde tid. Jeg pleide å gå turer etter jobb, men jeg slutta fordi jeg følte at jeg ikke hadde tid. Selv en kort gåtur på 20 eller 30 minutter kan gjøre en stor forskjell. Selv en kort gåtur på 20 eller 30 minutter kan gjøre en stor forskjell. Kanskje jeg burde begynne med det igjen. Kanskje jeg burde begynne med det igjen. Det tror jeg ville vært en god idé. Det tror jeg ville vært en god idé. Finnes det andre teknikker som kan hjelpe? Finnes det andre teknikker som kan hjelpe? Ja, pusteøvelser er svært nyttige. Når vi er stresset, puster vi ofte raskt og overfladisk. Ja, pusteøvelser er svært nyttige. Når vi er stresset, puster vi ofte raskt og overfladisk. Rolig og kontrollert pust kan sende signaler til kroppen om at den er trygg. Rolig og kontrollert pust kan sende signaler til kroppen om at den er trygg. Hvordan gjør man det? Hvordan gjør man det? Pust inn gjennom nesen i 4 sekunder, hold pusten i 4 sekunder, og pust deretter sakte ut gjennom munnen i 6 til 8 sekunder. Pust inn gjennom nesen i 4 sekunder, hold pusten i 4 sekunder, og pust deretter sakte ut gjennom munnen i 6 til 8 sekunder. Det virker enkelt nok til at jeg kan prøve det hjemme. Det virker enkelt nok til at jeg kan prøve det hjemme. Nettopp. Det krever ikke noe utstyr, og kan gjøres nesten hvor som helst. Nettopp. Det krever ikke noe utstyr, og kan gjøres nesten hvor som helst. Hva med mindfulness? Mange snakker om det for tiden. Hva med mindfulness? Mange snakker om det for tiden. Mindfulness handler om å være til stede i øyeblikket. Mindfulness handler om å være til stede i øyeblikket. I stedet for å bekymre seg for fortiden eller fremtiden, fokuserer man på det som skjer akkurat nå. I stedet for å bekymre seg for fortiden eller fremtiden, fokuserer man på det som skjer akkurat nå. Men tankene mine vandrer hele tiden. Men tankene mine vandrer hele tiden. Det er helt normalt.
Målet er ikke å stoppe tankene, men å legge merke til dem og rolig vende oppmerksomheten tilbake. Det er helt normalt. Målet er ikke å stoppe tankene, men å legge merke til dem og rolig vende oppmerksomheten tilbake. Det høres mer realistisk ut enn jeg trodde. Det høres mer realistisk ut enn jeg trodde. Mange opplever at bare 5 til 10 minutter med mindfulness om dagen kan redusere stressnivået. Mange opplever at bare 5 til 10 minutter med mindfulness om dagen kan redusere stressnivået. Jeg skal prøve det. Jeg skal prøve det. Har du lagt merke til hvilke tanker som utløser mest angst? Har du lagt merke til hvilke tanker som utløser mest angst? Jeg tenker ofte på alt som kan gå galt. Jeg tenker ofte på alt som kan gå galt. Hvis jeg gjør en liten feil på jobben, forestiller jeg meg straks de verste konsekvensene. Hvis jeg gjør en liten feil på jobben, forestiller jeg meg straks de verste konsekvensene. Det kalles ofte katastrofetenkning. Mange mennesker opplever det når de er under press. Det kalles ofte katastrofetenkning. Mange mennesker opplever det når de er under press. Hvordan kan jeg håndtere slike tanker? Hvordan kan jeg håndtere slike tanker? Du kan spørre deg selv om det er konkrete bevis for at det verste faktisk kommer til å skje. Du kan spørre deg selv om det er konkrete bevis for at det verste faktisk kommer til å skje. Deretter kan du tenke på hva som er det mest sannsynlige utkallet. Deretter kan du tenke på hva som er det mest sannsynlige utkallet. Når jeg tenker på det, er de fleste bekymringene mine aldri så alvorlige som jeg forestiller meg. Når jeg tenker på det, er de fleste bekymringene mine aldri så alvorlige som jeg forestiller meg. Det er en viktig innsikt. Det er en viktig innsikt. Kan det hjelpe å skrive ned tankene mine? Kan det hjelpe å skrive ned tankene mine? Ja, absolutt. Mange bruker dagbok eller notater for å få oversikt over tankene sine. Ja, absolutt. Mange bruker dagbok eller notater for å få oversikt over tankene sine. Hvordan fungerer det? Hvordan fungerer det? Du skriver ned situasjonen, hva du tenker, hvordan du føler deg, og hvilke handlinger du kan ta. Du skriver ned situasjonen, hva du tenker, hvordan du føler deg, og hvilke handlinger du kan ta. Det gjør ofte tankene mer håndterbare. Det gjør ofte tankene mer håndterbare. Det høres nikkelig ut. Det høres nikkelig ut. Kosthold spiller også en rolle. Kosthold spiller også en rolle. Et balansert kosthold kan bidra til stabil energi og bedre konsentrasjon. Et balansert kosthold kan bidra til stabil energi og bedre konsentrasjon. Jeg drikker ganske mye kaffe når jeg er stressa. Jeg drikker ganske mye kaffe når jeg er stressa. For mye kaffein kan øke følelsen av uro hos enkelte mennesker. For mye kaffein kan øke følelsen av uro hos enkelte mennesker. Da bør jeg kanskje redusere kaffeforbruket mitt litt. Da bør jeg kanskje redusere kaffeforbruket mitt litt. Det kan være verdt å prøve. Det kan være verdt å prøve. Jeg snakker heller ikke så mange med andre om hvordan jeg har det. Jeg snakker heller ikke så mange med andre om hvordan jeg har det. Sosial støtte er svært viktig. Sosial støtte er svært viktig. Det kan hjelpe å dele tankene sine med familie, venner eller andre man stoler på. Det kan hjelpe å dele tankene sine med familie, venner eller andre man stoler på. Jeg kjenner faktisk at denne samtalen hjelper allerede. Jeg kjenner faktisk at denne samtalen hjelper allerede. Det er godt å høre. Det er godt å høre. Hva bør man gjøre hvis angsten eller stresset blir veldig sterkt? Hva bør man gjøre hvis angsten eller stresset blir veldig sterkt? Da bør man vurdere å søke hjelp fra helsepersonell, som en fastlege eller psykolog. Da bør man vurdere å søke hjelp fra helsepersonell, som en fastlege eller psykolog. De kan tilby støtte, veiledning og terapi dersom det er nødvendig. De kan tilby støtte, veiledning og terapi dersom det er nødvendig. Det er fint å vite at hjelp finnes. Det er fint å vite at hjelp finnes. Absolutt. Det er ingen skam i å be om hjelp når man trenger det. Absolutt. Det er ingen skam i å be om hjelp når man trenger det. Så hvis jeg oppsummerer,
Regelmessig trening, god søvn, pusteøvelser, mindfulness, sunn mat, mindre kaffein og sosial støtte kan bidra til å redusere stress og angst. Så hvis jeg oppsummerer, regelmessig trening, god søvn, pusteøvelser, mindfulness, sunn mat, mindre kaffein og sosial støtte kan bidra til å redusere stress og angst. Helt riktig. Og husk at små, jevne endringer ofte er mer effektive enn store tiltak som er vanskelige å opprettholde. Helt riktig. Og husk at små, jevne endringer ofte er mer effektive enn store tiltak som er vanskelige å opprettholde. Takk, Anna. Jeg føler meg mer optimistisk nå og har flere konkrete strategier jeg kan prøve. Takk, Anna. Jeg føler meg mer optimistisk nå og har flere konkrete strategier jeg kan prøve. Det er flott å høre. Ta et skritt av gangen og vær tålmodig med deg selv. Det er flott å høre. Ta et skritt av gangen og vær tålmodig med deg selv. Det skal jeg gjøre. Tusen takk for samtalen. Det skal jeg gjøre. Tusen takk for samtalen. Bare hyggelig. Lykke til, Erik, og ta godt vare på deg selv. Bare hyggelig. Lykke til, Erik, og ta godt vare på deg selv. Det skal jeg. Ha en fin dag. Det skal jeg. Ha en fin dag. Ha en fin dag du også. Ha en fin dag du også.